Fin ball inn til Amerås. Det er Gustav nå, da drar han seg fri. Og Dennis Gustav får den avslutta med venstre. Gjør Knesovic god redning der. Kampen avhengig av å begynne å ta poeng. Helst tre. Thomas den her nå. Klappa ut til venstre. Den leser Iversen bra. Jeg er først på den og får klarert en corner der, Jesper Iversen. Borte mot Vindbjørn Tonn. Skåra to mot Jerv. Satt han vel straffen i mål òg, hvis jeg ikke husker helt feil. Rundetjern kommer til avslutning der. Brukbar mulighet, det. Stor og sterk. Rundetjern vinner den tilbake. Rikstad nå, da. Ser han etter nevnte Pedersen og får han tåa på den. Bra mulighet for bortelaget, det. Takset nå, da. Mot Mikkelseid. Blir stående helt alene. Det blir en stor mulighet. Returen går ut til Gustad. Den får han ikke ordentlig trøkk over. Går den. Grundetjern nå har med seg hele til høyre. Pirker den inn til Rikstad nå, da. Får han avslutta av Rikstad. Får ikke noe ordentlig treff på den. Fløyspissen får han avslutta, går rett i røsten den. Klappa på nytt nå. Prøver han et innlegg, blir heada ut av Serbesic. Så er det Grundetjern som får backen nummer to klappa. Prøver han Pedersen. Strålende innlegg av det, men han får ikke noe trykk på den headinga, Emil Pedersen. Gustav kommer først på den. Ja. Den snapper Knesovic. Så mister han den og blir liggende der, fløykeeperen. Litt spesiell. Sånn fotballtennis i øyeblikket. Nygaard tråkler seg gjennom, så stopper han den i Broholm òg. Drar ned i uke, og der Marius Broholm får han avslutta og går en meter utenfor den fra innbytteren. Til andre Urdal før han foretok seg nå. Hauge nå. Fin ball til innbytter Lien. Ser han etter alternativer og blir farlig. Det ender med et hjørnespark. Det hammer oss den unna. Holdt igjen, da. På lengste. Pedersen får panna på den og går en meter eller to. Spiller seg fri der, ut til Lien fra Hauge. Kommer det et innlegg fra Lien? Den plukker Fayelund opp. Nå, da. Fin kule det inn mot Pedersen nå. Legger den tilbake igjen. Får avslutta over Nygård. Den redder Fayelund. Ut til høyre mot Hella. Nå får han masse tid og rom der. Anders Hella må bruke en ekstra touch der. Og så er det Lien som får avslutta. Okay. Får med seg et innkast òg der. Mye vilje i den. Gjør en mannsjobb der. Fløys nummer 18. Pedersen nå da får avslutta med venstre. Den er Faye Lund. Valget ut til høyre der til Apeland. Kommer det et innlegg fra innbytteren nå. Bra, og den traff på lengste. Var det hjemmelaget nå? Har med seg Broholm. Der er plutselig Østberg helt fri. Han stor mulighet, det. Og så får de med seg et frispark. Der har blitt tatt der. Engen til høyre. Broholm velger å ta med seg den framover. Søker en kollega i bakrom der. Og der får de et straffespark, Rosenborg 2. Det er kollega det som blir. Sett den sikkert i mål. Går Kleppa. Lien er der nokså umarkert. Og Lien, og der er Thorsen og utlignet til 1-1. Svaret på blir ikke hørt. Broholm legger den over mot Østberg nå. Etablerte trykk hjemmelaget nå. Tilbake til Gaustad. Får avslutta, går rett på Knesovic. Den Apeland nå. Skal vi se om han kan gjøre noe med det. Da. Ut til målskårer Thorsen, ut til høyre nå. Inn i 16. Ole Fredrik Thorsen ser etter alternativer. Kjempesjanse det for